Hei og velkommen til Marianitt. I dag har jeg klart å blåse opp en ballong helt selv. Jeg har også knytt den sammen selv. Og etter det gjorde jeg noe kjempekult. Det heter telekinese hvis dere vet hva det er. Men hvis dere ikke tror på at jeg har klart telekinese med en ballong, så skal dere få bevis akkurat nå. Var ikke det kult, eller?